Skal jeg fortelle en vits? Det var norsken og dansken og svensken som var på en øde øy, og plutselig en dag så rakte de i land en flaske. Og når de gnidde på den, så kom de ut i ånd, og de kunne få et ønske hver. Nordmann ønsket seg hjem, og det samme gjorde dansken. Og vet du hva svensken ønsket seg? Nei, han ønsket seg vel hjem han også? Nei. Når danskene og nordmenn var foran, så ble han så ensom at han ønsket de to andre tilbake. Den der vitsen der har vært bra, hvis ikke hvorfor han var så djævels dårlig. Holy macaroni! Se der nede! Kine Larsen, fineste jenta som noen ganger passet størrelse 36 i sko. Nei, hun er jo ikke noe spesielt. Hva du mener med det? Se på henne. Ser ut som en ku. Jeg ville heller hatt meg med gammellæreren min. Over 60. Jeg synes det var litt hard. Nei, mener det, Oskar. Jeg kjenner til den typen der. En øyeblikket er de der før deg. Andre øyeblikket, så er de borte. Så der ja. Borte vekk. Og kommer sikkert aldri tilbake. Hei. Hva som skjer? Kine Larsen, vi setter et pizza. Alene da, eller? Ja, alene. Jeg trenger ikke noe av kvinnfolk med dekka. Men du, Tommy, det var akkurat det jeg lette etter. Vil du komme hjem til meg i kveld klokka 8? Hva med Andreas da? Drit i Andreas. Han har aldri tid til meg uansett. Kjem du, eller? Ja. Det går nok dessverre ikke. Han Tommy synes du legner mer på en ku enn på et kvinnfolk. Og dessuten så har han sagt at han vil heller ha hatt seg med gammellæreren sin på 60 enn å bli sett i land med deg. Så det sier jeg. Ja, ja. Oskar, da får du komme i kveld. Din fjott! Hva er det som feiler deg? Jeg kommer den fineste ræva på Mils omkrets inn og vil ha meg med på date. Og så klarer du å prestere og sette og si at jeg synes hun ser ut som en ku. Ja, men det var jo det du sa! Det var jo bare en kødd! Løg du til meg? Hvordan kunne du gjøre noe sånt? Skulle jo bare være artig. Ville ha henne for meg selv. Ja, veldig artig. Kanskje, men bare kanskje jeg flirer ut av det i kveld når Kine rir meg. Jeg stikk! Ja, men Oskar! Det er ikke meningen å lyke til deg. Se nå, se nå. Au, au, au. Se hvor vondt jeg har. Bare la være. Jeg skal ha med Mokine uansett hva du sier. Jeg tror ikke at du kan komme hit og be om tilgivelse med det første. Tullkuk! Nei, men god kveld, Andreas. Hva så bringer denne karen hit? Okine vel? Bor jo her. Du kan ikke fære til Okine nå. Hvorfor ikke? Nei, for jeg så hun Berit borte i bakken her. Hun hadde på seg kosebukser. Du vet jo hva det betyr. Jentekveld igjen. Hun har ikke tid til meg lenger. Jeg blir så forbannet. Skal vi gå og ta en pizza? Ja, hvorfor ikke?